Hjem fra USA på innspilling, to episoder på en gang. Finns det et lite spor av trøtthet i dere nå, eller er det bare svever på bølger? Nei, altså, man jo liksom alltid sliten etter to innspillinger. Sånn det, det som det paradoksale er jo at vi som småbarnsforeldre og på en måte talkshow-verter på tiden, vi har jo aldri hatt så mye søvn som det vi fikk når vi måtte fly fra Norge og over der. Jeg har aldri vært så utvilt som når jeg kom til LA og når jeg kom tilbake nå. Da hadde vi fått 11 timer av søvn. Ja, kanskje ikke 11, men masse. Så det er jo litt vittig. Ikke 11 timer, vi spilte jo litt på de der entertainment-greiene. Så egentlig var vi full av futt når vi landet. Men det er stort for oss her hjemme at dere har vært på Ellen Show og vært i Las Vegas og spilt blant mange av verdens største stjerner. Hvor nært kom dere disse stjernene? Er dere på fornavn med Katy Perry og Elton John? Altid vært på fornavn med Katy. Nei, altså, vi møtte vel ingen? Det var jo helt åpent og fint der bak. Og det som jeg syntes var gøyest var at vi fikk sånne trailer. Sånn som man ser på film, at backstage så har man sånn trailer, sånn campingvogn. Og så hadde vi vår der, og så ved siden av så stod det Diddy på lappen. Det syntes jeg var veldig gøy. Da luktet det litt sånn gress. Ja, kan vi vel si. Ja, men vi er jo veldig sånn nerdete, så vi blir jo veldig sånn opphengt i detaljer og sånn. Det er sånne ting vi synes er gøy, at vi sitter i trailer i stedet for å sitte i garderobe. Ja, vi stod på det, ja, så fin skjerm de har, hvordan gjør vi det? Så vi stod vel egentlig bare så på AV-produksjonen. Ja, vi kunne sikkert vært flinke og prøve å finne kjendiser og Katy Perry og sånt. Jeg så ingen. Det som er problemet mitt også, er at jeg har jo ikke peiling på de folkene. Hvem som er kjente? Nei, men nå høres jeg ut som en gammel mann, og det er jo for så vidt. For det er sånn, du står der bak, det jobber masse, det er veldig mange mennesker der. Og så kommer det plutselig et sånn entourage, så kommer en fyr som da tydeligvis har kledd seg opp med masse greier og sånt, og så kommer det masse folk rundt den. Og så bare, ok, jeg har ikke peiling på hvem det er. Så, jeg vet ikke hvem det var.